Jeg heter Benita. Jeg jobber på kundesiden, som er Oslo kommune, og jeg jobber med velferdsteknologi. Her jobber jeg som personvernrådgiver og jobber med strategiske oppgaver innenfor personvern og informasjonssikkerhet. Utfordringen med dette er å formidle og implementere ganske strenge og for de fleste uforståelige lovkrav og eksterne retningslinjer på en pedagogisk og forståelig måte. Velferdsteknologi er nyttig fordi den kan gi økt selvstendighet, trygghet og mestring i hverdagen for eldre pasienter som bor hjemme, for pasienter på sykehjem, for mennesker med rus- og psykiatriutfordringer, og ikke minst for alle disse menneskenes pårørende og for helse- og omsorgspersonell i kommunen. Det som er viktig for meg er at jobben jeg gjør på vegne av Bouvet skaper verdi og er nyttig for kunden og for Bouvet og for samfunnet og for meg.